Ja, vi skal ha litt grann om våpenpuss, og vi bruker da forbundets oppskrift, som er basert på mye erfaring og en del prøver og forsøk, faktisk. Ordentlig våpenskjøtsel gir normalt bedre presisjon, det gir normalt bedre funksjon, og våpen og løp vil også vare lenger. Så jeg skal fortelle litt grann om sånn som vi vil at utøvere helst skal pusse våpenet. Vi har en renseolje her, og vi har en smøre- og lagringsolje her. Her har vi en for hovedrengjøring med intervall på ca. 3000 skudd. Det er en flytende slipepasta. Vi har pussepropper for å dra gjennom løpet, både for renseolje og smøring og lagring, og ikke minst for å pusse rent. Så har vi den kobberbørsta som er gull verdt. Den gjør rengjøret veldig mye lettere, og den skader ikke løpet. Vi har også Q-tips for å komme til på vanskelige plasser. Og ikke minst så har vi da pussestokken, som er belagt med plast for å hindre at det blir skadet i løpet. Og vi har da en sånn adapter for de pusseproppene som vi bruker. Det som er viktig er at pussestokken er av en sånn kvalitet at den vil følge riflingene, at pussestokken drar seg sammen med tvisten i løpet. Og da er det et kulelager i håndtaket. Jeg har tatt med meg børsemakerutstyr, et kamera som går inn i løpet for å vise hvorfor det er så viktig å pusse, og hvordan det ser ut før en pusse, og hvordan det blir seende ut etter en har pusset. Det vi ser her, det er koks og blyavleiringer helt i framkant av kammeret. Hvis dette får bygge seg opp mer enn det er her nå, så vil kula entre kammeret og entre riflingene tyngre, sånn at det blir tyngre å lukke sluttstykket. I tillegg vil det skave av bly fra kula, sånn at kula blir ulik fra skudd til skudd, og at det derigjennom blir dårligere presisjon. Av og til kan sånne blyfragmenter løsne og bli med kula fram i løpet, og en vil da oppleve å få uforståelig dårlige skudd. Så nå skal jeg vise hvordan det ser ut før puss, sånn som vi ser her. Og så skal jeg pusse etter prosedyret, og så vil dere kunne se hvordan det blir seende ut etterpå. Her ser vi fremover i løpet, og vi ser små blyfragmenter og blyavleiringer og litt kruttslam fremover. Det som er aller viktigst når den kommer inn fra trening eller konkurranse, det er å få tørke opp våpenet ordentlig før den setter i gang med pussprosedyret. Vi åpner sikteklaff og åpner sluttstykket og setter sluttstykket i bakre stilling, eller tar ut sluttstykket, slik at det blir gjennomlufting i løpet og fuktighet tørker opp. Når den setter i gang med pussprosedyret, så er våpenet opptørket, sånn at det ikke er fuktighet igjen i det hele tatt. Det er veldig viktig. Hvis fuktighet blir liggende i løpet, så kan en faktisk dra en oljefilm over fuktighet, og en kan egentlig få motsatt virkning av det en ønsker med pussen. Så det første jeg gjør, det er å bruke renseolje og en fin kobberbørste som ikke er utslitt. Har på renseolje, som sagt, og fører forsiktig inn i kammerdelen av løpet og skyver ut bestandig renseolje eller annen olje på kobberbørste. Jeg skrur den av mest for det psykologiske, sånn at jeg hele tiden skyver skiten ut av løpet,
og at munningen blir skånet for påvirkning av en børste som går fram og tilbake i munningen. Munningen er det viktigste punktet på, i løpet i forhold til presisjon. Du kan godt fylle på litt med renseolje når du har dratt det gjennom. Nå har jeg dratt gjennom tre ganger, og det vil normalt være nok. Om man tar to eller fem ganger er ikke viktig. Og det normale i forhold til prosedyren da, det er at det står og virker en stund, sånn at renseolja kan virke i et kvarter. Noe av renseoljen kan være aggressiv, sånn at det er veldig viktig at renseolje skal pusses ut med tørr propp eller tørr pusselapp eventuelt. Hvis en aggressiv renseolje blir stående gjennom over natta for eksempel, så kan faktisk stålet angripes og en får igjen motsatt virkning av det en ønsker. Jeg pusser ren pussestokken, og så tar jeg pussepropp på. Entrer kammeret forsiktig, drar skyvet fram, og jeg pleier å stoppe omtrent ved munningen og kan dra igjennom en 2-3 gang. Og pusser rent helt til pusseproppen er nesten helt ren. Eller helt ren. Nå har jeg brukt kobberbørste og to pussepropper. Da kunne jeg tenkt meg at vi har sett igjennom med kamera, og så sett forskjellen fra upussa og til kobberbørste og to pussepropper. Her ser vi inni det samme kammeret etter det pussa med kobberbørste og to pussepropper. Jeg ser at mye av den koksavleiringen er borte nå. Det er litt grann antydning fremdeles, men det er minimalt. Ved en sånn hovedrengjøring etter 3000 skudd med flytende slipemiddel og poleringsmiddel, så ville de her svarte antydningene til koks garantert ha kommet bort. Hvis jeg hadde tatt flere runder med kobberbørste, så hadde de nok også kommet bort i det antydningene som er igjen. Men det er veldig mye renere. Hvis en da tar det kameraet inn i løpet og ser framover, så ser en at det er helt rent langs riflinga i løpet. Og det er helt fritt for bly, og det er helt fritt for kruttslam. Hvis våpenet skal stå uten å brukes i noen dager, så lønner det seg å ta en tynn oljefilm inn i løpet for å hindre lagringsrust. Jeg tar en liten sprut med en lagrings- og smøreolje. Og så tar jeg pusseproppen igjennom. Og nå er det en tynn oljefilm i løpet som vil beskytte mot rust. Og ettersom det er helt rengjort, så er det bare å ta en tørr pussepropp neste gang våpenet skal brukes, og dra igjennom og få ut den lagringsoljen som er en tynn film. I tillegg når den pusser våpenet, så kan det være greit å tørke av litt kruttslam og sånne ting, spesielt i støtbunnen, sånn at funksjonen og renhet i sluttstykket blir ivaretatt.
Det er noen som vil foretrekke tørt sluttstykke og mener at det gir best funksjon. Andre igjen liker å ha en litt olje for å få at det glir greit og for å forhindre rust. Jeg pleier personlig å ta en liten dråpe olje inni her. Det er for at den trykkpinnen som er her med to fjærbelastede låskuler ikke skal begynne å ruste. Hvis den ruster, så vil sluttstykket bli tyngre å åpne. En liten olje inni her, det kan være lurt. I tillegg, hvis den bare gnir utover litt olje, så er det smurt. Hvis det er værforhold som tilsier det, så vil det være lurt å bruke låsespray for å forhindre at fuktighet fryser i is, og igjen vil gjøre at sluttstykket kan låse seg. Så i sånn typisk rundt null og nedbør, så kan det være lurt å ha låsspray på sluttstykket. Den eventuelt har olje av sluttstykket, så pleier jeg å tørke rent i munningen for å få bort renseolje og det som blir hengende i munningen. Så rett og slett bare tørke bort sånn. Og så kan en ha på litt lagrings- eller rustbeskyttelse og gni det utover bare med en fille bare ut på mekanismen for å hindre rust utenpå mekanismen.